Er du seriøst nå, eller? Jeg prøver å lage en film her. Vi tar legga. Bygge legga. Du spiller frisbee golf. Opp til boksekanten. Nei. Jo, vi kjører helt opp. Det er ikke noe vits da. Skal ikke se som du har på deg støvletter, liksom. Det blir jo opp til boksekanten. Ikke digge bootsa. Frisbee golf challenge. Hva taper den? Skjer vi legga opp til trusekanten. Det var trusa, altså. Skjer, da er det vel. Da må vi inn i kondis. Feil! Den er bar! Det er glastelegger! Er det noe? Ei! Nei, hole in one! Jeg hørte det! Så jævlig kjekt! Hole in one på nummeren! På det verste hullet også! Stein? Ja. Minus 3. Minus 1. Minus 1. Minus 7, bro! Minus 7! Nummer med en ganske solid hole in one, da. Ja, det er... Once in a lifetime. Den skal jeg leve lenge på. Blir det SNL i Bleedet, Birk? Oi, oi, oi. Da er det denne mannen, da. Vet å takle press. Nei, hold kjeft, da. Hva det gjør? Jeg skal aldri spille frolf igjen. Aha, blir det shaving? Blir det shaving å legge han da? Tripale overskritt. Det er jo helt glattarbeid bedre. Hvorfor kjører vi på hårfarge? For jeg kommer på å bleach the fuck up håret ditt. Og hvorfor skal du bleach opp med et fucking sår? Fordi du trenger jo en fresh ass rookie cut, bro. Jeg vil bare at du skal se fresh ut. Når man kommer på lightslaget, så må man ta en cut. Gjør hva man vil med håret. Og derfor... Altså, håret til Seb, det er min eiendom. Jeg kan gjøre akkurat hva jeg vil med deg. Så da blir det litt farge og hår. Ja, kanskje litt en fresh farge. Og til slutt blir det den styggeste cutten. Ha det! Du har jo fortsatt der. Det skal være comfortable, akkurat som på frisørsalongen. Se her, ja. Selv skal du ha blånt hår. Her har vi equipmentet. Liten bruksavvisning. Det trenger vi ikke. Ja, det kaster vi. Ta en liten turnaround da. Før. Kommer til å bli helt jævlig. Jeg bare ser halet til håret her, for å se det sånn. Ja. Ja. Det er krem, ass. Oi. Blå. Det er ganske så deilig. Yeah! Yeah! Ok, da gjør vi på. Ja, bare mat på. Nei. Da blir det flont. Yeah! Yeah! Åh, det lukter dritsterk. This is you guys. Nå er jeg litt engelsk. Jeg er litt ferdig. Blir det flont da? Det er digg da, jeg sitter her og vil at det er slett å vinne kanskje på landslaget. Det er fett. Det er deg. Drak og malfag, det er deg. Du har hatt noen gang. Harry Potter? Ja. Åh, det er jo sånn. Åh, det er jo sånn brud. Men bro, det er jævlig sist. Da er det kanskje du kan se på, så er det. Seriøst, Tony! Har jo fått relativt blånt hår. Håret her er så bøkt, det. Du aner ikke hva jeg har gjort på taket her. Dere har ikke peiling på hva jeg har gjort her oppe. Jeg er ledd. Finne kangis. Ta dem igjen. De er helt syk, da. Og se hvordan de sitter på halen sin. Skal jeg ikke treffe dere? Er det noe skjer hvor mange kangaroo det er dere her? Vi må kjøre etter banen og sånt. Ja, gjør det. Ja, gjør det nå. Er du seriøst nå, Ali? Er du seriøst nå, Ali? Sepp. Nei, jeg skal opp til Persia, da. Blir bra, det. Blir bra. Boom. Boom.
Det er lunsj på gutta. Kebab. Ja, faktisk. Skriende hva du girer på. Hadde du en bra dag? Ja, ganske frekk dag. And there's a fucking bunch of skiing in mine. If you want to watch some more skiing, check out Burke's vlog. He got a lot of skiing from today. Do it, do it. And subscribe. Yeah, right here. Subscribe to my channel. Boom. Swipe up. All right. Subscribe, like. Like and subscribe. Swipe up, motherfucker. Swipe up.